Denne boka har jeg tenkt ut, skrevet og tegnet. Barna her har sekk på. De er på vei til skolen. I dag er det mange flere barn som får gå på skolen før, heldigvis. Likevel er det fortsatt altfor mange barn som ikke kan lese og skrive. Derfor må all verdens land jobbe videre for at alle barn får samme mulighet til god og gratis utdanning. Men hvordan begynner man på skolen? Når du er ny, er det umulig å vite hvordan alt er. Hvordan er den nye læreren din? Hvordan ser læreren ut? Har læreren bart, kanskje? Det er vanlig å ha mange spørsmål, til og med hvis du allerede har gått på skolen ganske lenge. Sakte, men sikkert blir du vant med alt som er nytt, og alle de nye menneskene. Utdanning er å lære seg ting, ting du har glede av hele livet, som å lese, skrive og regne. Lære seg språk, hvordan vi lager ting, sånn som å male, tegne, lage mat, strikke, spikre, masse øvelser og forskjellige idretter, bevegelser. Og lære oss mer om å være sammen, følelser, naturen og om verden. Å lære seg noe nytt og bruke fantasien gjør at du vokser inni deg. Og det gir en god følelse i kroppen som heter selvfølelse. Det er gøy å lære seg nye ting. Men det er ikke bare derfor vi går på skole. Skolegang er en av de viktigste måtene å komme seg ut av fattigdom på. Med utdanning er det lettere å få seg jobb når man blir voksen. Og det er lettere å få være med og bestemme hvordan vi vil at verden skal være. Fordi at det er jo de som går på skolen i dag som skal ta over verden i fremtiden. Hurra for det!